sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro. Jeg er Pia. Og dette er Kine. Og hun er fra Kines bokverden. Vi linker kanalen hennes under. Og hun snakker om bøker og vlogger og stash. Kan vi kalle det? Yes. Ja, det kan vi trygt. I dag så skal vi snakke om våre topp 5 sminkeprodukter. Yes. Det jeg pleier å bruke også mest er dette pudret her fra Mary Kay. Det er Mineral Powder Foundation, så du slipper å bruke noe mer stæsj. Du bare klar, ready to go. Jeg kan jo vise et pudder jeg også. Det her er L'Oréal Paris Nude Magic BB Powder for medium skin. Og det er da et vanlig pudder, bare at det gir litt farge. Så jeg liker det veldig godt. Jeg har ikke noe pudder, så jeg begynner med MAC Paint Pot i fargen Painterly. Nå ble det sikkert ikke veldig overrasket. Jeg har faktisk nådd på den her. Heldigvis så har jeg en til, så dere trenger ikke å bekymre dere. Jeg har mer. Men det her er et produkt jeg absolutt ikke kan leve uten, så jeg måtte jo ha det med i denne videoen her. Det blir veldig mye Mary Kay for meg da, men jeg kjøpte den her for en måneds tid siden ish, og det er Brow Definer Pencil. Dette er til dine bryn, og det var sånn enkelt om bly. Du hadde veldig fine bryn i dag. Har du brukt den? Jeg skal også snakke om MAC Paint Pot i Painterly, bare fordi dette er den primeren jeg kommer tilbake til om igjen og om igjen, så jeg blir aldri lei. Jeg hermer litt etter Kine, jeg da tar brynproduktet mitt. Easy Peasy Brow Gel fra Makeup Mecca. Igjen et produkt som dere sikkert ikke er overrasket for å høre meg snakke om i en topp 5 video. For det er det eneste produktet jeg bruker til bryna mine. Jeg bruker det hver gang jeg sminker meg og har aldri brukt noe annet. Yes! Og da blir det Mary Kay igjen. Mascara. Veldig enkel. Den heter Lash Love Mascara. Og kosten på meg her er veldig fin. Den er liten. Jeg har også en mascara. Det her er Tarte Lights Camel Lashes Mascara. Jeg er også veldig glad i kosten på den her, fordi det er ikke en plastikkost, men han er allikevel ganske liten, og gjør at jeg kommer godt inntil røttene av øyevippene og får liksom en ordentlig sånn effekt. Sånn pow, pow! Da får jo jeg bare snakke om mascaraen min nå, det er jo ikke nødvendig å drøye da. Det her er Benefit The Real Mascara. Jeg tror ikke jeg overrasker dere med noen ting i den videoen her, fordi at dere vet jo at jeg liker den her. Det her er den beste mascaraen jeg noen gang har prøvd, og ja, prøven hvis dere får mulighet. Så var vi over til leppene. Da har jeg kjøpt meg fra Max Faktorer, ikke bare Mary Kay. Max Faktorer Color Elixir Lip Lager. Den er i rosa, veldig dus, så den passer til det meste du har på leppene faktisk, så derfor så er jeg veldig glad i den. Jeg har den her. Det her er Collection Cream Puff Moisturizing Lip Cream i fargen Cotton Candy. De her er utrolig bra. De gir fuktighet til leppene, pluss at fargen holder kjempelenge, og det er fine, matte farger. Jeg er veldig glad i dem, og jeg husker ikke på å bruke dem ofte nok, så derfor så tok jeg med den i den videoen her, for da kom jeg på den, og så tenkte jeg, aha, da skal jeg sette den fram, så jeg kan begynne å bruke den litt igjen. Ja, nei, jeg skal ikke være noe verre enn det vanlige, jeg. Jeg har et leppeprodukt, jeg også. Det her er MAC Levestift i fargen Craving. Jeg tok med den fargen her fordi det er den mest brukte fargen jeg har, men produktet jeg egentlig vil snakke om er levestiftene generelt, for de er utrolig bra, og jeg kjøpte meg en del mens jeg bodde i Newcastle, og bruker dem faktisk ganske ofte. Ja, da er det levestiften jeg pleier å bruke. Det tok meg 20 min, og så skjønner jeg at du skal ta klikken opp her for å få den ut, så jeg tog over deg og ja, du vet. Den fargen her passer til absolutt alt. Ja, first blush. Det siste jeg skal prate om er en øyenskyggepalett. Dette er LORAC PRO-paletten min. Jeg har ikke en annen øyenskyggepalett som jeg har brukt så mye som den her. Fargene er superbra, fargene er pigmenterte, de er lette å blande ut, og det er en veldig fin blanding av forskjellige farger. Noen matte, noen med glitter. Altså, det her er liksom den jeg tar med på reise, fordi at da får jeg alle slags farger, pluss at den er veldig stødig og tynn og tar ikke mye plass. Jeg har også en øyenskygge, eller et øyenskyggeprodukt, er det det man skal kalle det, som siste produkt, og det er 24 Hour Color Tattoo av Maybelline New York. Fargen jeg har tatt fram er Metallic Pomegranate, for det er favorittfargen min av den typen her. Nå har vi alle kommet på kanskje ting ut av Kine som virker som hun er veldig flink og bruker ting og jeg liker. Jeg bruker det her hver dag. Ja. Så Kine er flink, Pia og jeg må begynne å bruke ting oftere. Det var våre topp 5 sminkeprodukter, veldig vanskelig for meg å si. Hvis dere har lyst, så skriv gjerne en kommentar under her og fortell oss dine topp 5 sminkeprodukter. Yes! Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!